trøste nå? Det er en nesten litt uvirkelig følelse at dette prosjektet er nærmest ferdig. Jeg er stolt og fornøyd og usigelig glad. For jammen har det vært en lang reise. Den har vært tung, og den har vært kostbar, og den har vært full av innsats, fokus. Den har krevet et voldsomt fokus. Så det er litt deilig å kjenne at skuldrene senker seg og tømmer hodet litt og puster litt mer med magen. Deilig følelse. Men jeg har i grunn ikke lengta etter den, fordi jeg har prøvd å ha det så godt jeg kunne underveis. For meg så har dette her vært en stor reise og en viktig reise, for båten er jo det kjæreste av ting jeg eier. Og ikke akkurat at jeg besjeler den, men båten er nå en gang redskapet til å ha fine opplevelser. Du har jo valgt å være med på hele reisen. Være med som håndlanger. Ja. Hvorfor valgte du det? Flere årsaker. En av de er ikke at jeg er kontrollfrik. Fordi når jeg først hadde valgt HTJ-service, så hadde jeg i hvert fall sagt at jeg stoler på at han kan jobben. Det tok jeg konsekvensen av. Men jeg valgte å bli med på prosessen fordi dette handler om økonomi. Jeg har fått ned utgiftene ganske ordentlig. Jeg har ikke regnet på dette her riktig nok, men jeg vet jo det at om ikke hver time, så i hvert fall ganske mange timer hver dag har jeg sluppet å måtte fakturere. Dessuten er flere oppgavene her umulig for én. Nå snakker jeg ikke om selve leggingen av dekket. Men dels også fordi jeg hadde interesse av å lære. Jeg ville jo se prosessen. Jeg har aldri vært med på å demontere et teakdekk før, så totalt. Og underveis må jeg vel også innrømme at jeg undret på hva i himmelens navn jeg gjorde for noe, når båten var nærmest fritt for teakdekk, og det så ut som krigsskada ruin eller noe sånt. Jeg tenkte, hvor i all verden skal vi få dette på plass igjen? Jeg ble ikke paralysert og ei heller skeptisk til hvordan det skulle foregå, men jeg må jo si jeg stilte meg noen spørsmål. Og i hvert fall når vi hogde opp dekket og vi så et sted etter sted hadde fuktskader. Da ble jeg jo beroliget da. Av Hasse, for han sier at nei, dette her blir fint, dette fikser vi. Fordi båten er så solid bygd, og fordi det er balsamkjernen som skal fjernes. Var det den største overraskelsen, at det ja, var lekkasjer? Ja. Ikke fordi at det var lekkasjer, for det visste vi vel kanskje. Men fordi det hadde et så stort omfang. Størrelsen på fuktskaden. Det var jo opp under 3 kvadratmeter med fuktskadet dekk. Og du vet, det ga jo noen ekstra opplevelser. Hva har vært den verste og tyngste delen av denne jobben? Nei, der tror jeg nesten ikke jeg greier å svare deg på et fornuftig vis. For ettersom entusiasme er jo overskriften her, så har jeg egentlig syntes at alt sammen har vært veldig moro. Det er spennende, det er en ny dimensjon for meg. Jeg har lært masse, god erfaring, og ikke minst se metodikken, stegene i å gjøre en sånn reparasjon på så skikkelig vis. Er det noe dere har gjort underveis som tenkte at fader, det der skulle vi gjort om igjen? Ja, dette ble gærent. Det er et viktig spørsmål, og det er noe vi har snakket om flere ganger. Svaret skyldes dels min vingling og ubesluttsomhet, og dels fordi jeg har vært okunnig. Og jeg tenker på maling, tokomponent maling. Båten er all gripped fra før, det vil si oppmalt. Forrige eier for 18 år siden malte den opp med den lekkereste lakken som finnes. Når den er nypolert, så ser den ut som en nypolert bil. Når vi hogde av dekket, så måtte vi hogge av
natemassen in mot sargkant og in mot cockpitkant. Og den jo svart, båten hvit. Og når vi prøver å hogge vekk gammel natemasse, så kom vi bort I malinga, så den skala. Og da tok vi en felles beslutning om at vi skulle pusse det ned, nederste kanten, der hvor nåten hadde sittet, og sen så malte det opp. Og det gjorde vi. Lang og tidkrevende jobb. Pussing og sparkling og maskering og maling flere strøk. Og når vi var ferdige med det, så gjorde vi epoxymalinga på dekket. Og så ser vi jo at sargkanten, hyttetakskanten, rufftakskanten heter det vel, den var jo så stygg. Og vi ble jo mobba her fordi de arbeiderne sier jo, fagfolka sier jo, jøss, har denne båten vært med I krigen? Den jo perforeret, den har så mye høl overalt. Høl I den forstand at det var skruhøl. Og jeg tenkte, skal vi ikke lage det da, skal vi ikke fikse det? Og spurte vel egentlig ikke Hasse, jeg bare satt I gang og sparkle og forsenke og sparkle og med hensikt å male til slutt. Og det tok jo usedvanlig lang tid, for det var så krevende å få et ordentlig finish-arbeid. Sparkle, sparkle, sparkle. Som du vet, tar det tid. Så ettertid så skulle vi selvfølgelig ikke gjort I den rekkefølgen, for mye av malingen skjedde jo etter at dekket ble også lagt. Dels fordi her får vi ikke lov å male før alle fagfolka har gått om kvelden. Fordi gassen så stor, og det krever gassmask og verneutstyr. Men også dels fordi at vi kom ikke på det før vi kom på det. Det ble litt feil rekkefølge. Og jeg tar den fulle skylda for det. Det har kostet meg ganske mye penger. Hva du mest fornøyd med? Jeg vet blant annet at du har jobbet mye med designet på dekket. Mm-hmm. Ja, jeg sitter jo her og smiler egentlig, så det vel åpenbart. Målet var å få Baltic-dekket tilbake I sin... tilbake I sin fordumsprakt. Men vi så jo også at det var enkelte steder hvor det dekket kunne bli ytterligere fint. Fordi, jeg mener, ting har jo utviklet seg på 36 år. Og med nytt lim og nye materialer og ny måte å gjøre det på, så går det an å forsterke ting. Så det har vi gjort. Og jeg veldig fornøyd med at vi har brukt tid på å snakke om design. For design synes jeg viktig på en så gammel klassiker. Det finnes sikkert mange metoder eller måter å gjøre design på også, men vi har nå valgt det mest vanskelige da. Snirkler og deksfisk og innfestninger, rammer rundt deksluka, sargkantinnfestningen, lik avstand hele veien. Og det krones jo toppen av verket, eller toppen av kronan, det jo I cockpit, med benkeplatene på kistelokka, kistebenkelokk, dørkplata I bånd, og kistelokka jo precis samme mønster. Og det jeg fantastisk fornøyd med. Det var jo ikke noe feil på det gamle, men han ville nå rive det vekk og legge nytt. Fordi det skulle stå I stil, det skulle være en enhetlig prosess og en enhetlig design. Det ikke signatur det heter I dag? Det vel det han har fått. Nå til våren så skal båten sjøsettes og du skal seile tilbake til Norge. Ja. Hvordan blir den følelsen? Ja. Da blir jeg vel en guttung igjen da. For yngelsesprosessen et faktum. Nei, det klart det blir gøy. Det klart jeg blir litt stolt etter å gå fra kai her og vite at det gjennomført. En idé, en vill idé om å legge et nytt dekk på båten, restaurere, gjennomført til punkt og prikke. Mission completed. Klart det gjør noe med selvfølelsen. Men når du skal seile inn til Norge, så må du også momsen inn, og jeg har skjønt at det har vært en prosess å gjøre det på korrekt måte. Ja, for det første så var det ingen opsjon. Det skulle gjøres riktig ferdig, punkt slutt. Så det første som gjøres nå, det å
seile direkte til Strømstad, når båten sjøsettes 1. mai, eller når det blir. Når isen går, eller... Og ta med alle papirene, og få stempel og utførselsbevis godkjent, med besiktning fra tollmyndighetene i Strømstad. Og så seile hjem, og uten opphold, som det står i et eller annet paragraf eller vedtekt, fortøye hjemme og gå derfra opp i bilen og kjøre direkte til Torp flyplass, der hvor tollkontoret er. Og da bekrefte at jeg hjemme, jeg har uten opphold reist hit med stempel fra Sverige, og vær så god, her alle papirene, hvor mye skal jeg betale? Og det da momsen, den norske momsen av totalsummen, justert for kronekurs. Hvordan totalsummen blitt i forhold til hva du forventet på forhånd? Det... Billigere faktisk enn jeg forventet. Jeg snakker ikke nå om reparasjon av vannskade av tikdekk. For det var jo det store spørsmålet. Det kalkulerte vi vel aldri. Men billigere totalt sett. Fordi effektiviteten og fordi det har vært god logistikk i dette her. Det har fungert. Jeg frykta en verre sum, for å være helt ærlig. Ja, jeg synes at hele prosjektet er egentlig en kjærlighetshistorie. Det er vel, når alt kommer til alt, drivkraften for å gjøre en sånn jobb som det vi har satt i gang. Eller som jeg nå i ferd med å sluttføre. Kjærlighetshistorien, kjærligheten, den her gamle båten som det morsomt å seile rundt i og tilbringe fritida i. Klart det skoj å komme til en havn, og så kommer det noen folk på kaja, og så sier de, oi, så lekker fin klassisk båt du har. Det klart, det jo ikke akkurat med på å svekke selvfølelsen av å ha gjort noe riktig. Men, samtidig, så dreier det seg for meg om å beskytte noe av en personlig investering. Kjærlighet til håndverket har resultert i at båten har blitt bevart nå for mange, mange år fremover, uten for mye strul. Og jeg har jo noen hundre timer på det teakdekket allerede, før jeg kom hit til Orust. I nating, i skifte skruer, i ta-opp-skruer, skifte plugger, lime staver som er løsnet, og så videre, og så videre. Og bare det å slippe det, å kunne seile mer, eller finne på noe annet. Rosedyrking, for eksempel. hvor lenge skal dette dekket vare? Hva har du sagt til den? Puh. Ja, hva det pappa pleide å si? I min tid? Ut min tid? Nei, bare 15-20 år så må han vel være så fornøyd som bare det.